Velkommen til Onsdagsplay med Sondre og Paps. Yes, velkommen, velkommen skal dere være. Og i dag skal Sondre og Paps spille på Calm Plains sin server. Og den heter da mc.pvpheroes.no. Ja. Og den skriver jo selvfølgelig i beskrivelsen nede. Ja, hvis du klarer det. Hvis jeg husker på det. Ja, men det skal jeg gjøre. Jeg fikk sånn YouTube-rank akkurat der vi, før vi skulle starte, så det var litt gøy. Og har du fått YouTube-rank? Ja. På Skyrim? Ja. Aha, så kult. Ja. Så kult. Hvilken farve er det du har nå da? Den. Aha, så nice, så nice, så nice. Jeg står nede i chatten her. Så kult. Den er litt yte. Har du broadcastet at vi skal gjøre opptak, eller? Jeg har skrivet... Oi, litt for... litt mye. Det er det jeg skriver. Mm. Det har du gjort. Jeg skriver join server FFA1. Yes. Jeg har ikke så skikkelig navn på FFA-ene. Nei, der. Det er bare 1 og 2, ja. FFA-server 1 og FFA-server 2. Men har man noe med fordeler når man bruker, har YouTube-rank? Det lurer jeg på. Ja, det bør du vel ha, eller? Jeg har ikke noe armor. Ikke noe? Armorsverd, det har man uansett. Piler har jeg også likt. Er det det, eller? Ok, ja. Nei, jeg vet, det er søren, altså. Jeg vil bytte texture-pack til Cyborg, jeg. Ja. Hvilken texture pack er det du bruker da? Facen HD. Prøv. Facen HD's. Jaha, og sånn er det... Ja, men det kan vi skrive... For det er flere av dere som har lurt på hvilken texture pack Sondre bruker i del 1 på forrige onsdagsplay. Så da tar vi og skriver det i beskrivelsen, både hvor dere kan finne den og hva den heter da, selvfølgelig. Au. Bøgge. Død, hva skjedde her da? Drepte deg med 8 liv igjen, står det her. Hva skjedde? Han bowspammer så sinnssykt. Sinnssykt. Kult. På en FFA-server så er det jo da egentlig bare å drepe hverandre og trene på PvP, så det er ikke noe mer formål enn sånn. Taha! Dreper han, eller? Ja. Drepte deg med 3 liv igjen. Oi, oi, oi. Tarbaug skriver sorry. Nå passer det bra hvis jeg laster ned Kaim sin texture-pack. Ja, ikke sant? Ha texture-packen til Kaim på Kaim sin server. Ja. Det var nice. Det var kanskje skin før. Var det? Det er derfor alle har det. Ja, men jeg synes du tar og får en del kill her, sånn du? Ja. Det er helt random hvor man spanner. Plutselig spanner man bort etter. Ja. Da er det noen som driver og følger etter deg her. Prøv for noe administrativ, eller? Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg sier det. Hva den A-en er? Administrator? Ja. Ok. Prøv for noe, ja. Jeg kan skjønne noen. Ja, ja, ja. Kult. Han prøver å gjemme seg, vet du, men... Det er døde. Sondre, hvor Not John hadde 10 liv igjen, ass. Haha. Hadde jeg 5 stykker på Pro for Now, han hadde vel bare 5000 subs? Nei, 1. 1000 subs. Var det? Ja. Ok. Jeg må legge han i beskrivelsen da. Ja, det må jeg gjøre. Hvis du klarer det. Ja, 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 ja. Slash husker det. Pro for Now abonnerte vi på her forrige dagen faktisk, så ta og sjekke ut kanalen hans. Det var veldig smart av meg. Ja, du hoppet på huet hans og ned i lavaen. Ja. Hm. Åh! Nå er det kul! PvP hero. Kult. Oi. Jeg tror du blir stalka, jeg. Ja. Backstabba en dude. Backstabba? Det er så kult altså, når disse pilene jeg går gjennom, huer og knær og rumper og alt som er. Hva er han skriver da? Sorry. Hva er han skrevet? Sondre kan vi... X-Andy skrev Sondre SM, kan vi ta en 1 vs 1? Han kan bare bo med da. Vi sørner deg litt av et map dette her. Det var mye detaljer, ass. Se her da. Oi, helvete.
Du hadde ikke klart å orke å bygge alt. Nei, dette var relativt heftig, altså. Jeg tror egentlig at jeg har brukt World Edit for å bygge mye av dette. Ja, jo, men likevel skal jo faktisk ha noen ideer, da. Ja, ja. På å gjøre det. Herregud, han har en ting. Ja, og forhånda, det gjorde du. Lett som en plett. Ding. Tok du den i lufta? Det var bra. Så kult. Og han er borte. Tar du nummer tre på straken her da? Ja, det er det dummeste man gjør, er å løpe vekk da, for da er man liksom... I spam-zonen. Ikke sant. Der tok du han nå. Borte ble han i hvert fall. Ja. Og det er viktig å ta disse stjernene etter man har drept dem, eller? For det er der man får registrert kill, eller hva er en stjerne hva for noe? Nei, man får bare healing. Aha, så kult. Så du får healing hvis du tar den stjerna, da? Ja. Kan du ta, hvis en annen dreper en, kan du ta stjerna før han, eller? Ja. Du kan det, ja. Det er litt sleip, da. Ja, det er klart det er sleip, men hvis du er... Hvis du er en gruppe mennesker, så er det jo bare tilfellig hvem som får den stjerna, da, hvis jeg er veldig tett på hverandre. Ja. Skal vi prøve å ta den? Ja, vi tar den. Yes! Ja! Klarer du det? Du har fire. Ja, du tok igjen. Han var loven. Han her, da. Sondre SM Hei skriver Silver I. I'm K-Dexy. Der døde du, Sondre. Dybs jord 4 hadde drept deg og hadde 7 liv igjen. Good game, Sondre, sier Cap C Place. Der hoppet de ned og skjulte seg. Tørte ikke å være med lenger. Sondre satt... Nei, du klarte ikke å treffe med flammene, altså. Ha, jeg drepte den jo. Ikke sant. Så kommer det mod og moderator og cleaner for vett. Er det noe, eller? Såpass. Nei. Ja, hva gjør du? Lytt på å ta en dukert, eller? Ja, måtte du. Ja. Litt varm etter alle den slåsingen. Ikke sant, ikke sant. Nei, men jeg begynner å bli litt keen på å se på server 2, jeg. Ja, men den kan vi ta. Skal vi gjøre det? Ja. Yes. Alle joiner. Join. Server. Halleis. Er Paps her? Ja, jeg er her, men jeg spiller ikke. Hva heter Paps in game? Paps heter Paps, rett og slett. Ja. Yes. Halle! Halle!